Camilla. Jeg heter Rakel. Velkommen til Ålesund og bli med oss inn på Syndebygget. Velkommen til Syndebygget. Dette her er det nyeste bygget vårt på campus, der studentene møtes for å trene, studere og organisere seg. Bli med, så tar vi en tur. Med et nytt bygg så kommer også et nytt treningssenter. Kom, så tar vi litt økt. Her kan studentene trene som de vil, eller for å bruke timer om de heller ønsker det. Her inne har vi gruppesalen. Her kan en gjøre litt av hvert. Du kan ha egen trening, eller være med på spinning, yoga, pilates, akkurat det du skal ønske deg. Med alt det styret du trenger. Masse god leseplass, sted til sykdomlinger, og ja, her kan du gjøre ganske mye. For å være med på forskjellige aktiviteter, blant annet spille PlayStation, eller være sosialisert med venner, og få deg noe godt i glaset. Som er et kontor, eller et område for frivillige studenter her i campus. Her er for eksempel OSS, NTNU, og så har vi Start og litt forskjellige organisasjoner som gjør frivillig arbeid på skolen. Velkommen inn til SITT. Her har vi helsesøster, rådgiver, vaktmester. Alt du skulle trenge om du vil ha en prat eller hjelp med noe som helst. Her har vi studentboligene som er inne i det nye bygget. Her bor studentene virkelig på 5 etasje og være et vindkast ifra skolen. Det var det vi hadde å vise av Syndebygget. Takk for at du ville følge med. Gjerne lik videoen og abonner på kanalen om du vil se flere videoer fra studenttilværelsen på NTNU. Ha det!